meg da. Vi har en Zoom da, vet du. Er du klar? Dritbø. Ta introen da, siden du er så god på den. Hei! Og velkommen til en ny video. I dag skal vi teste sjokoladepizza. Hva er den da? Hva jobbes med, men... Ja, ja. I dag skal vi teste sjokoladepizza, ja, som fatteren sa. Den går rundt, det blir tydeligvis en greie at man skal teste den her på video. Vi har jo bestemt oss for å teste den her på video. Og sjokolade og pizza hører ikke sammen, så det skal bli spennende. Ja, men det som står da er at det er en søt pizza med rikelig fyll av sjokoladesaus og tre typer sjokolade. Plassent. Legger seg på utsida alt det andre. Ja, altså, det her er jo diabetesbomba da. Er det lov å si det egentlig? At det er diabetes. Diabetesbombe? Ja. De skal vel ikke spise så mye med sukker, skal de det? At man får type 2 av spisen av denne pizzaen da. Nei, det tror jeg ikke. Det var jo tull. Nei, fy. Sånn så renner ut, ja. Den så snadder ut. Jeg vet ikke helt hva bunnen er laget av. Kjeks. Ja, den ser i hvert fall sånn her jeg var ut. Vi får høre den da. Hva mer så skjer da? Og en liten reklame, det er Dr. Oetker som lager disse. Reklame? Du kan jo ikke si den ikke er sponset av dem. Sponset av Dekk 1. Er du sponset av noe i denne videoen? Medietilsynet kan ikke ta meg på det at jeg ikke sier det. Nå skal du ha nye vinterdekk, så kommer du til dekket. Så den skal stå 10 minutter i ovnen på 200 grader. Du må ikke forklare folk hvordan du steker pizza, for det er ikke noe forskjell på den og vanlig pizza. Ja, da steker vi den. Ja, det er sånn å hive den svære bomba i ovnen da. Ja, jeg har ting jeg skal ha gjort. Jeg skal ha kjørt litt med geita mi. Det er sånn litt pauseinnslag da, mens Malus putter her. Geita mi, det er da en løvoppsamler. Så er det forklart. Er situasjonen sånn her? Nå venter vi på at pizzaen skal være ferdig om sånn 10 minutter. Nå skal pappa ut til geita sin. Hva synes du nye linsa med egentlig? Liker du den? Litt fett. Så kort innpå her så skal jeg vise dere to trylletriks. Det første man trenger er en strikk. Eller liksom, ja, jeg skal ikke vise hvordan man gjør det, men greia er at jeg skal ta denne strikken, og så tar jeg tuppen igjennom. Og det jeg skal gjøre nå, det er det at jeg skal bruke min hjernekraft til å flytte ringen oppover. Klar? Åh, kom igjen. Litt til, eller litt til. Fantastisk. Sant. Så det neste trikset, du bruker 2 enkroninger. Du kan gjerne liksom, hei, kjem på de pengene. Jeg skal legge 1 penge i hver hånd. Så, da er jeg ferdig å gå. Vet du? Oi. Flytta den ene pengen til den andre. Her så har jeg en vanlig vannflaske. Korken er helt på. Det er helt sånn... Du får ikke noe penger inn her, liksom. Da er jeg ferdig å... Her er den. Og da går vi over til pizza. Så her har vi den. Tror du kommer til å like det? Nei. Du kan jo ikke sammenligne det med en pizza, men jeg skjønner bare ikke hvorfor det skal være en pizza. Ja, men da vil ikke alle pizza er brownies. Du bruker ikke skjære opp heller, for jeg tror ikke vi kommer til å ete noe. Mamma er jo glad i sånn her. Ja, går. Så. Nå var mørk. Det var ikke mørk sjokolade, jo. God varmelig like kake, altså. Åh, varmt. Så det er sånn jeg hadde heller laget meg noen brownies. Jeg vet ikke hva jeg synes her. Det var litt sånn... Nei, det er... Det var noen sjokolade på pappfjøl, det smakte. Hvis du skal ha barnebursdag hjemme, så tror jeg ikke dette blir en hit, for å si det sånn. Jo. Nei. Unger er jo sukkerhjerne. Da hadde jeg heller kjøpt en vanlig Dr. Oetker pizza. Ja, men unger er sånn sukker! Ja, det hjelper ikke det. Det var ikke noe god. Så jeg skal ikke ha mer. Hørte av skorpa best. Det smaker bare treningsstudio og høy mora. Nei. Du orker jo ikke etter med en bit. Du trenger ikke å trene for at du har spist en bit med sjokoladepizza. Må du være så fornuftig hele tiden da? Var det bare for å være morsom? Jeg tror ikke han kommer til å være på markedet så veldig lenge, for å si det sånn. Det er smak og bak selvfølgelig, men jeg synes ikke han var noe god. Nå kan du spise det her til middag, det er dessert. Mulig jeg får gammel. Ja, men hvis du skulle hatt det her til dessert, så hadde det vært noe ting. Og så hadde jeg hatt masse krem på den, så ikke hadde kjent den smaken. Krem og... Ja, ternekast. 2. 3. Det er veldig søtt, og jeg er ikke så glad i kake og sånn. Ikke så mye av det, i hvert fall. Det er vel ikke akkurat at jeg er målgruppa for denne pizzaen, for å si det sånn. Så jeg tror nok du får ta med deg broren din, Hansi. Han er din mer vektig... Hvor er den da? Do. Hvor han pleier å være.
Altså, jeg takker meg. Jeg har blitt ute alene liksom, da. Og jeg vet ikke helt, det her var ikke akkurat det beste jeg har smakt. 50 kroner for det her var fader ikke verdt det. Jeg synes det her er kvalmt. Helt ærlig, jeg synes det er dritkvalmt. Nå er jeg kvalm med 3M-pizza, eller? Det er et stykke. Jeg bare skjønner ikke helt. Fordi det er jo en kake. Hvorfor skal du kalle det en pizza? Det er jo bare nasty. Det lukter om denne kakedeig og spy. Om lukter spy. Jeg tror jeg skal få meg en Sivar ut fra DAS, så han får smakt på den. Dette her ble jo bare en mislykket video, for jeg likte det jo ikke i det hele tatt. Herregud, hvorfor, hva fikk meg til å tro at jeg kom til å like det i det hele tatt? Kom og smak på sjokoladepizza! Hei, hei, hei! Nå har jeg fått med meg en spesiell gjest inn i tv-serien. Velkommen, hva heter du? Jeg heter Sivar. Ta en bit. Hæ? Ta en pizza-bit. Fortell hva du syns. Du, forresten, vi var på Splay. Skulle vi si inn i kamera våre to, eller vår favoritt YouTuber? Da sa Alexander Jonten og jeg Hansi Woodby. Oi. Oi. Jeg heter ikke dere engang. Hva heter du nå, da? Jeg heter Hansi. Har du byttet navn? Ja. Hva er det du skal legge ut her, da? Ikke noe. Seriøst, synes du det var godt? Ja! Ternekast 4. Så du synes ærlig det var godt? Ja, da kan du spise opp resten, da. Nei. Mamma skal også smake. Kan jeg gå og dusje nå? Ja. Ha det. Ja!